Jeg her for å fortelle en sann historie om en jente. Hun kunne vært den jenten på skolen din som blander seg om noen blir mobbet. Eller hvis hun ser noen større gutter slåss, går hun imellom og beskytter den svake. En gang fikk hun et slag på nesen, men hun begynte ikke å gråte. Noen sier at det har vært politibiler utenfor huset hennes, og at faren er en sånn som har problemer. Men ingen snakker med henne om det. Og selv om faren har det vanskelig, klarer hun seg bra. Hun er skikkelig sterk og modig. En kveld hun sitter og spiller, kommer pappaen inn og sier at han skal på puben. Når han er på puben, så drikker han alltid øl. Og når han drikker øl, så blir han alltid sint. Hun hater at han blir sint. Hun våkner av et høyt dunk. Pappaen er hjemme, og han er full. Hun gjemmer seg under dyna og hører at han snubler inn på rommet hennes. Han klatrer opp i den smale sengen og legger seg opp på henne. Han presser tissen sin inn i tissen hennes. Dagen etter later han som det ikke skjedde. Eller kanskje han ikke husker det. Så hun later som hun nå. Hun tør ikke å si til noen at pappa var slem mot henne, for da vil han komme i enda mer problemer med politiet. På julaften vil han sitte alene, og det vil være hennes skyld. Så hun prøver å glemme det som skjedde hun nå. 2 år senere så hun og vennegjengen en film. En romantisk komedie. På slutten av filmen begynner en mann og en dame å kle av seg. Vennene ler av de nakne kroppene, men hun synes ikke det er noe gøy. Hun blir skikkelig kvalm. Hun begynner å gråte. Men hvorfor gråter du? Filmen er morsom, sier en av vennene. Nå er han ikke sterk lenger, så han sier det bare rett ut. Pappa voldtok meg. Og selv om det er skummelt å si det høyt, så føles det så godt å ikke bare være sterk og modig. Hun bestemmer seg for å skrive en fortelling på skolen også. Og da skjønner læreren at jenta har det vanskelig og trenger hjelp. I dag beskytter jenta fortsatt de svake, men hun har lært å beskytte seg selv også. Og hun er trygg. Du og jeg må tørre å bry oss om hvordan klassekameratene våre egentlig har det, uansett hvem de er. Den tøffe, den snille, den stille, den sinte, eller den bråkte gutten eller jenta i klassen din. Alle trenger en venn som bryr seg om dem, som tør å spørre hvordan de egentlig har det. Derfor er jeg her.